Ok, så den timen her så lovte jeg en hel masse ting. Men det skal ikke ta så lang tid, så vi blir sikkert ferdig før tida. Men det første vi skulle gjøre var å prøve Pop 3. Og siden du må bruke det vanlige brukernavnet og passordet ditt, så må du enten lage en testbruker, eller så må du midlertidig endre passordet ditt. For dere for eksempel skal ikke få lov til å se hva passordet mitt er. Hvis dere lager en testbruker med et svagt passord à la 1, 2, 3, 4, så må det endres etterpå. For det var det som skjedde i fjor, at det var mange som lagde testbrukere på den biten her, og 2 dager etterpå så sto de og spydde ut 100 000 e-post om dagen. Så bare vær klar over det. Endrer vi til et svagt passord bare for en demonstrasjon, sånn som jeg skal gjøre nå, så endrer vi tilbake igjen når vi er ferdig. Hvis ikke så går det gærent. Men vi må jo ha programvare. Vi må ha noe vi kan kjøre Pop 3 med. Hvis jeg sier Telnet localhost, bare for å prate med meg selv, Pop 3, så sier han bare at jeg får ikke noe svar. Hvis jeg sier SMTP, da får jeg svar, fordi at da prater jeg med Qmail, som vi har allerede installert. Det jeg prøvde å illustrere nå, det var rett og slett at at Pop 3 kjører ikke. Ok, det var bare det. Så da har vi vel en screen kjørende her, hvor jeg er meg selv. Og det finnes masse ting der ute som kjører Pop 3. Som sagt, alle de der IMAP-serverne gjør det. Og en av de eksemplene var Dovecoat, eller hvordan man uttaler det. Og den har en variant som er bare med Pop 3. Dere får informasjon om det navnet der og sånn etterpå, men da tror jeg... Ja, da får vi med akkurat så lite vi trenger. Og dere må, som jeg sa på Facebook før forelesning, dere må for Guds skyld ikke begynne å gjøre kapittel 7.3, 7.4 og 7.5, for ingenting av det fungerer, og det er bare rot. Så derfor så bruker vi altså Dovecoat når vi skal gjøre det. Dere ser at den laster ned en hel haug med konfigurasjonsfiler, og så sier den her at den starter IMAP Pop 3 mailserver Dovecoat. Og så... Ja, vi kan gå tilbake hit. Det går for det samme hvilken bruker du er. Hvis du nå tar Telnet localhost Pop 3, så håper jeg den svarer. Og det gjorde den. Ok, så nå kjører jeg Pop 3. Så da har vi kommet et stykke på vei. Nei, der. Så har vi meg selv her da. Og sist så drev vi vel og tullet med Qmail-fila, gjorde vi ikke det? Skal vi bare ta og se hva som står i den. Jo, vi satte til å gå til mailbox, og stig på, det går bra. Og det betyr vel at var mail Hans FN, den er nesten tom. Ikke helt, men nesten. Men akkurat nå, for at det skal være enkelt å teste, og for at vi skal slippe å styre med Dovecoat, så det endrer vi tilbake til standard levering. Så da flytter vi bare ved Qmail til Qmail not used, for eksempel, etter annet. Og så kan vi sende oss noen e-post. Og da skal jeg bare sende til meg selv. Ja. Nå skal jeg bare se at de har... Havnet det der, så at den mailboksen var 394 før, og nå har den blitt 1100, så det har kommet noen flere filer nedi der. Hvis vi tar mutt og ser på den, så ligger det 3 filer der. En gammel og 2 nye. Det vi skal prøve nå, det er å få tak i de filene her med Pop. Nå skal jeg gjøre det med Telnet, men det her kan dere fint gjøre med Thunderbird eller et eller annet også, som dere bare installerer på laptopen. Og konfigurerer den opp til å bruke Pop 3. Så det er null problem.
Men fordi at dere kommer til å se passordet mitt nå, så setter jeg altså passord til å være 1234. Og så må jeg huske å sette det tilbake etterpå, hvis ikke så går det gærent. Ok, skal vi hive på HFN foran da? Får jeg lov da? Ja. Så ble det supersterkt med en gang. HFN, initialen hos 1234, det var verdens beste passord. Sånn, da er jeg, akkurat nå så kjører jeg Telnet som root, men det har ingenting, eller root, det har ingenting å si. Hva kjører jeg først? Husker noen det? Første kommando? Nei, det er SMTP. Vi har user. Hvem skal logge inn? Eller hvem skal lese e-posten sin? Ok, og han har et passord. Ok, så jeg er inne. Og der har vi tre meldinger. Og hvis jeg vil, så kan jeg si retrieve 1. Og da får jeg hele meldingen, og dere ser at den slutter med det punktummet som kommer fra SMTP. Det er sånn den avslutter meldingen, ikke sant? Et punktum på en enskild linje. Det er den avslutningen der. Og jeg kan si delete 3. Og legg merke til kommentaren som sier at den er marked to be deleted. Fordi at vi husker at nå er det bare en transaksjon. Det er når vi avslutter at den faktisk blir slettet. Så når jeg sier list nå, så ser dere at melding 3 er borte. Og hvis jeg bare, nå avslutter jeg Telnet, uten å skrive quit. Jeg skrev altså ikke quit. Og da er poenget at da skal den meldingen, melding 3, faktisk fortsatt være der. For jeg kjørte ikke den siste quit-kommandoen som gjør at man kommer til oppdatering. Så da får vi håpe at det er sånn. Så jeg logger meg til igjen. Yay! Ikke sant? Nå skal vi faktisk slette den på ordentlig. Og quit. Og når du går i quit, da går du fra transaksjon til oppdatering. Da blir faktisk endringene gjort. Og da logger vi oss ut selvfølgelig. Så logger vi inn igjen. Nei, vi må ta... Ja, hvis du sier list først, så sier den at det er en ukjent kommando. Det er det jo ikke, men det er feil kommando på det nivået her. User, hans, FN... Hver gang du må skrive user og password. Hver gang, for det er en ny forbindelse. Nå logger vi inn på nytt og på nytt. Det Thunderbird og alle sammen gjør er at de husker brukernavn og passord for dere, så dere slipper å trykke det hele tiden. Og så er det der da. Nå er den der fortsatt. Ser dere det? Den skulle egentlig vært borte. Og det fant jeg ut i fjor hvorfor. Så da var jeg veldig fornøyd. Så det skal vi ordne nå. Da skal vi gå tilbake til... Hvis dere ser adressen her, jeg sender ut på Facebook etterpå, men her er den vanlige adressen til hjemmesiden. Og hvis dere skriver tips bak, som sagt, jeg sender det på Facebook, så kommer dere inn i mappa her, hvor det kommer det ene om hvordan vi installerte Easy Mailing List, og det andre med POP3, hvor jeg sier litt først om hvorfor vi ikke kan gjøre kapittel 7, 3, 4 og 5, og så sier jeg at vi installerer den her som vi nettopp installerte, og så må du opprette en fil som sier fra hvilken bruker som har lov til å slette filer. For det som faktisk skjedde nå, det var at den prøvde å slette den mailen, men den hadde ikke rettighet. Så her står det, vi skal opprette den filen der. Sånn. Og inni der skal vi putte to linjer. Den ene sier fra at vi skal ikke deaktivere innlogging med plaintext. Den linjen er sannsynligvis ikke nødvendig fordi at det funket, men den neste er i hvert fall viktig for å si fra hvilken gruppe som har lov til å gjøre noe med den der fila. Da prøver vi igjen. Og så må vi restarte Dowcode. Eller reload, det går for det samme. Skal vi prøve en gang til da, bare for å se om det funker. Og så er vi
Er vi fornøyd? Vi er lei av det her. List. Delete 3. Noen gang marked to be slettet, og så kommer transaction når det går ut der. Og så står det messages deleted, og så håper jeg at det i hvert fall har lyktes nå da. Hvis ikke det lyktes nå, så er det uansett bare problemet i Dovecoat. Det er ikke noe gærent vi har gjort. Men jeg liker jo at ting virker da, vanligvis. Ok. Suksess. Meldingen er borte, nå er det bare to. Men prøv det gjerne med Telnet der også. Og så etterpå så kan dere prøve det med Thunderbird. Bare for å ha lektere med det. Men det er helt frivillig, det er ingen obligge eller noe som helst. Men det er greit å ha gjort det. Skal vi prøve topp forresten, topp 2. Du ser at de meldingene her, de er så korte at topp gir deg det samme som å hente hele meldingen. Men hvis du hadde sendt en lang melding, så ville du fått bare headerne, sånn som vi gjorde nå. Så som sagt, jeg sender lenke til den her på Facebook, så dere, for de som har lyst til å prøve det, får det til. Og det var egentlig det eneste praktiske vi skulle gjøre i denne obliggen. Altså, unnskyld, i denne kapittel 7. Det er å installere Dovecoat og se at det fungerer. Gjerne prøv IMAP også hvis dere vil. Altså, Dovecoat støtter det også. Men det her er et minimum av på en måte forståelse som trengs. Og dere ser jo veldig, veldig tydelig at når du logger inn her, så kommer brukernavn og passordet i klartekst. Og da var løsningene to muligheter. Det ene er å sette opp S-tunnel, som krypterer forbindelsen til programmet, eller at programmet støtter det selv. Så det kan vi jo teste. POP 3 med en S bak er porten for en sikker forbindelse. Og der er vi inne. Skal vi se om vi kan... Men da ser vi at vi får ikke opp den vanlige svaret vårt her nå. Ser dere forskjellen? Når vi tok POP 3, så kom ikke den OK Dovecoat ready. Og det er hvis dere skal parate kryptert, så kan dere ikke gjøre det direkte med Telnet. Dette er et veldig bra tips. Fordi at Telnet prater på det laveste nivået, så da må dere faktisk klare å kryptere fortløpende. Det er det ingen som kan. Så skal jeg bare vise dere en god nettside hvor dere kan lære om det. Og da kan vi gå den lange veien via mine bokmerker, altså ressurser, mine bokmerker. Og da er vi inne her på Digo. Og så kan vi se her, ja. Testing email with encryption. Da kan du også bruke OpenSSL på samme måte som bruker Telnet. Dere kan lese det her selv, men det står her nede en enkel linje om hvordan du kan teste kryptert. Da fungerer det på samme måte som Telnet, men det jeg bare prøver å si, dere kan ikke bruke Telnet mot en kryptert protokoll. Det virker ikke. Dere klarer ikke å gjøre det. Da må dere gjøre sånn som det her. Portene, 110, det er POP 3. 143 er IMAP kanskje. 993 er POP 3S kanskje, men siden vi aldri er sikre, så åpner vi bare ETC services, og så ser vi. Og da kan vi gå på POP 3 først, og her ser vi at på 995 så ligger den POP 3 kryptert. Her står det kommentar, POP 3 over SSL, og så ser vi 993, det er IMAP over SSL, og hvis vi søker fra toppen, og klarer å skrive IMAP, så finner vi etter hvert... IMAP 3 hadde jeg heller ikke tenkt å se på. Ligger den på IMAP 4, kanskje? Nei, der har vi den, ja. Den ligger på IMAP 2, og så står det i kommentaret at alternativt navnet er IMAP. Og det var 143, så der traff jeg. Og POP 3 kanskje er rett der også.
110, ja. Sånn blir det når man har holdt på noen år, at man faktisk går rundt og husker sånne ikke veldig nyttige ting som portnummer. Det som jeg vil at dere skal vite, det er hvor dere finner det ut. Så det kan jeg spørre om på eksamen. Altså, dere skal teste kryptering av e-post, hvilket portnummer, hvordan gjør dere det, og så videre. Så forteller dere hvordan dere finner ut. Dere trenger ikke gå rundt og huske 993 og 995. Det er wasted. Port 80 er noe greit at dere husker det på HTTP, for det er såpass standard, men nok om det. Ja, så det var POP 3. Så skal vi ta oblig 3 om Samba. Og der var det på en måte to ting som var litt vanskelig. Det ene var å bruke diff-kommandoen i riktig rekkefølge. Så når du skriver diff, så er det diff, den gamle fila, og så den nye fila. For du skal vite endringer. Veldig mange gjorde det omvendt, og på en måte reagerte ikke på det. Men det er jo viktig. Du går fra en tilstand til neste tilstand. Og diff-kommandoen, den gir deg selvfølgelig forskjellen bare. Og det bruker vi hele tiden når vi endrer ting, fordi at å sende hele det nye oppsettet til en kollega, når du har endret to linjer, det er fryktelig, fryktelig krevende. Så vet at i Word så bruker man sporendringer for å gjøre det her. Mens når man gjør det med de verktøyene her, så sier man diff, og så får man en fil, eller man kan lagre det som en fil, som man da gjerne kaller en patch-fil, og så sender man den filen, og da kan de som kollegaen din kan ta den patchen og sette det på sine filer og se det du har gjort. Eller han kan allerede se det på patchen at det du har gjort er helt på trynet og fortelle deg det, og så be deg gjøre det på nytt. Men det er på en måte en utrolig effektiv verktøy for å vurdere alt som er tekst. Det fungerer jo ikke på binære ting. Skal du sammenligne to bilder, så gir det ingen mening. For da ligger det bare bitter der, og at to bit er forskjellig posisjon, hva betyr det egentlig? Er det fargen som er forskjellig? Hva er det? Det vet du ikke, så det her er for tekst. Det andre som var veldig vanskelig for mange til å begynne med, det var at når jeg faktisk ber om en unified diff, så ber jeg om det. Og hvis man ikke skjønner, og det her er tips til eksamen, og til arbeidslivet, og til studier sånn generelt, når noen ber om noe spesifikt, så må man passe på å levere det, og hvis man ikke skjønner det, så spør man bare, i stedet for å gjette. I en eksamenssituasjon, så kan du til og med også spørre faglærer, hva mente du, og så av og til så vil faglærer da kunne hjelpe deg, andre ganger så sier han at, ja, det burde du skjønne. Men poenget er, prøv å følge oppgaven. Og så var det også noen som syntes det var vanskelig det her med vedlagte konfigurasjonen, hva mente jeg egentlig med det? Jo, jeg mente at du skulle laste ned den som jeg hadde fra laget for dere og bruke den som utgangspunkt. Og noen gang, skjønte du ikke det, så må du spørre. Så det er liksom, det er essensen av en oppgave. Det å lage sharene, det klarte dere veldig fint. Så dere lagde det viktigste, skal vi bare kladde litt sånn her. Alle sammen klarte det der, å lage homes. Det er den som lager automatisk for alle brukere. Så til den så trenger du ikke gi noe sti, for den vet at den skal bruke stien som ligger i passordfila. Og det eneste som du hadde inn der, det var valid users med den magiske prosenttegn stor S, som sier at den eneste brukeren som er gyldig er den som er innlogget. Alle sammen fikk til det. Og så var det da å definere et share som mange kalte skrivbar, og et som bare kalte felles, og så videre. Det som er viktig der, det er at de sharene må ha forskjellige navn, hvis ikke så overskriver de hverandre. Så det går ikke an sånn som noen gjorde i full fart, og sa felles på begge to. Det går ikke, da er det enten den første eller den siste som gjelder, jeg vet ikke hvilken. Men det som går helt fint, det er å si path. For eksempel sånn. Og bruke det om igjen her nede. Det går helt fint. Det er ikke noe gærent i. Og det som du kan gjøre, bruke det der til, det er at noen brukere, de logger inn via den felles her oppe, som ikke gir deg skrivegang, mens andre brukere, som du har sagt,
De går på den der nede som gir deres brukertilgang. Og da vil det da være en tilgangsliste hvem som har lov til å skrive. Men det her er jo ikke vanlig. Vanligvis så er stiene også forskjellige, men det trenger ikke være det. Alle sammen skjønte at man skulle bruke writable og eller read-only for å skrive om det skulle være skrivbart eller ei. Det var veldig greit. Og alle sammen skjønte at man skulle browsable for hvorvidt man skulle kunne finne det ved å navigere i utforskeren. Så det fungerte helt fint. Så det vi sleit med her, det var faktisk å ha fornuftig plassering av filene. Så jeg så en del av denne varianten. Et eller annet der. Hvorfor er det en dårlig idé? Ja. Ja, det er litt, vi kan godt bli litt mer presise enn det, men det er jo for så vidt området til Samba som Samba skal bruke til hva? Ja, til konfigurasjon. Ikke sant? Hele ETC-treet er for konfigurasjon. Så alt det som er shares i Samba er jo brukerdata. Så enten så må du dytte det i den mappa som Samba selv bruker til å ha tilstanden sin. Jeg tror det er varlib Samba. Der ligger det, ser dere, en del ting. Skal vi ta og gjøre sånn kanskje, så får vi det øverst. Og der ligger forresten de passordfilene som en del lett etter. Den der. Den er kryptert, altså dere klarer ikke å lese den, men den ligger der. Her kunne man lagd nye mapper, så vi kunne sagt make dir skrivbar og make dir felles. Og så ser dere at det ligger en mappe som heter user. Nei, unnskyld, nå sto jeg jo ikke i den mappa, så da skal jeg bare ta bort det her først. Jeg skal gå dit. Og så kan vi felles og skrive. Da har vi fått to mapper der. Den og den, og vi kan bruke de i definisjonen i SMB-conf. Og så ligger det en spesiell mappe der med user shares, som er hvis du skal dele ut profiler og sånne ting. Så det her var en plass hvor det var greit. Noen av dere oppdaget jo da at for at folk faktisk skulle få skrivetilgang, så måtte dere bruke changemod. Fordi at de filene her, felles og skrivbar, de er jo eid av root når du har opprettet de som root. Så hvis alle skal kunne skrive til de, så må det være skrivbart også i Unix-filverden først. Akkurat sånn som når du har en Samba-bruker, så må Linux-brukeren eksistere. Så da ble det, kunne man for eksempel slått til med å bare si sånn, 777 på den som er skrivbar. Eller man kunne vært mer sofistikert og lagt grupper og styrt på og så videre. Men husk på hele tiden når vi kjører Samba, det er et samspill mellom Linux som ligger under, og Samba sine egne innstillinger. Og begge to må være riktig. Så jeg tror noen av dere gjorde det riktig med skrivbar, men oppdaget at dere fikk ikke lov til å skrive før dere åpnet opp mappa helt. Så varlib Samba, det er en plass å putte det. En annen plass er jo der brukerne har mappene sine. Og da kunne man lage den, rett og slett en mappe som ikke var knyttet til noen brukerkonto direkte, men kalte den Samba data, for eksempel. Bare for å si fra at det her er brukerdata, så det ligger der. Men ikke putte under ETC. Det handler litt om sånn generell forståelse. Hvor putter vi ting? Hva er ETC? Jo, det er konfigurasjon. Hva er var? Jo, det er tilstandsdata som programmet vil ta vare på. Hva er temp? Jo, det er midlertidig data som kan forsvinne. Hva er user? Jo, det er egentlig programvare. Hovedsakelig statisk. Det står for user. Men det er en sånn liten sånn forståelse på en, så i en eksamenssituasjon, så vil man avsløre seg at man ikke har fått med seg grunnleggende ting hvis man putter brukerdata inn i ETC. Og i tillegg hvis man da gjør det skrivbart av hvem som helst, så blir det jo fort gjort at brukerne kan gjøre mye skade. Så det har vært godt å være litt forsiktig.
Angående den passordfila som vi fant til slutt. Sånn. Den der altså. Den var det fryktelig vanskelig å finne. Selv hvis du ser på den standard SMB-konfila som kommer, så står det ingenting der om hvor den er. Du må nilese for å finne det ut. Så jeg skal vise at det går an. Jeg skal bevise at det går an å finne det ut. TBD. Sånn kanskje? Nei. Skal vi åpne ETC Samba SM, altså SMB-konf. Her står det backend, og på linja over så står det at det er kryptert. Og det er den der backenden der, som gir oss et klu om hvor vi skal lete. Hvis du har slått på den, og det hadde vi alle sammen, og den overstyrte alt, så var mange som prøvde å sette den der password-fil, og så gi en sti til den, og det er, jeg synes det var veldig fornuftig. Men på grunn av den innstillingen der, så funket det ikke. Ja, mann, smb, konf, og så søker vi etter den der. Der står det veldig tydelig, bla bla bla, hvordan det lagres, og den kan bruke en sti, så etter den så kunne det faktisk gitt en sti hvor det skulle vært lagret. Og så står det default to password tdb in the state directory. Ja. Så da må man vite hvor Samba har sin tilstandsmappe da. Men det er varlib Samba. Så sånn kunne man ha knota seg frem til det. Men det var ikke lett. Ja. Det finnes en kommando for å se på innholdet i den. Nå vet dere jo det at dere kan bruke SMB password til å legge til brukeren og sånn, men hvis man lurer på hvem som ligger inne, så kan man bare bruke den som leser sånne filer som standard da. Så der inne ligger bare en bruker. Skal vi se. Så det var diverse tips og kjefting på dere om mobblingen, og da blir det jo gjerne sånn at jeg kjefter på de som har vært flinkest. Så dere som ser på opptaket, ja, dere vet hvordan det er. Det er godt ment da. Og vi har snakket om POP3, så lovte jeg å si litt om Git. Så da skal jeg si litt om Git, og jeg skal vise hvorfor det er nyttig. Og, så Git er et versjonskontrollsystem. Det lar deg lagre forskjellige versjoner av filene dine. Word gjør det samme hvis dere slår det på. Dere kan gå tilbake i historikken og se tidligere versjoner, og dere kan se forskjeller mellom det. Så Git er det beste systemet nå for tida. Tidligere så var det veldig vanlig å bruke SVN, også kalt Subversion. Så for 5 år siden så brukte alle SVN. Jeg skal ikke diskutere forskjellen mellom de, for det er alt for mye for dere nå, men jeg skal gi dere en liten intro til Git, bare sånn så dere ser at det er nyttig. Og det fungerer som sagt, det også baserer seg på tekstfiler. Så det er ikke noe vits å prøve å ta en diff på en binær fil, men du kan bruke diff til å spore endringer i binære filer, altså ta vare på forrige utgave, og mange utgaver. La oss si at du tar et bilde som du har tatt med kameraet ditt, og så tar du og redigerer det, så kan du lagre den nye utgaven med Git, og så redigerer du det en gang til, så lagrer du den nye utgaven, og så hvis du da gjorde en feil på den tredje redigeringen, så kan du gå tilbake til steg 2. Og det er poenget med Git. Og det kan du gjøre uavhengig om det er tekstfiler eller binære filer. Men for å se endringer du har gjort, så må det være tekstfiler. Og det her er jo hovedsakelig for programmerere. Om vi skriver PHP, Java, C++, C#, Objective-C, eller om det er HTML, CSS, JavaScript, eller hva det er, alt sammen er tekst. Og dermed egner det seg helt super til å spore endringer med verktøy som Git. Og det som også er tekst, det er konfigurasjonsfiler. Og dere har nå sittet og styret og lagt til og fjernet sånn, og så har dere kanskje prøvd å tatt vare på datert filene litt for å kommentere ut, for at dere må ikke glemme hva dere gjorde tidligere og sånn. I stedet for å holde på sånn, så bruker dere Git. Og så hver gang dere gjør en endring som dere synes fungerer bra, så lagrer dere det. Og så kan dere drive og endre litt, og hvis dere, den endringen dere gjorde da var helt på trynet, så kan dere lett slette det. Så det er det vi skal prøve å få til nå. Så jeg tenkte at vi skulle ta utgangspunkt i Apache-konfigurasjonen.
Ska vi se. Ja. Grunnen til at jeg bare tok en find og word count og telle linjer var for å se hvor mange filer det er. Hvis det hadde vært 130.000 filer, så tar det litt lang tid å bruke Git her. Så poenget mitt her er å spore de endringene jeg gjør når jeg legger til eller endrer et nettsted, altså en virtual host, sånn som dere gjorde i Oblig 2. Og da må du starte opp og si fra til Git at den mappa her, den skal være et Git-lager eller Git-repository. Og da sier du bare Git init. Og da får du selvfølgelig feilmelding med at Git finnes ikke. Og det er fordi at vi ikke har installert det, så da gjør vi bare det i full fart. Sånn. Git init. Og da sier han fra at han har laget et tomt lager eller repository i en undermappe som heter .git. Og det, vi skal ikke gå inn i den og se på den. Den er veldig, det er ikke mulig å lese den hovedsakelig, men poenget er at inni den mappa så ligger all historikken. Så alt dere velger å lagre, eller commit som det heter på Git, Git-språket, det ligger inni der. Så lenge dere ikke sletter den mappa der, så kan dere faktisk ta med dere den mappa hvor som helst, og skape arbeidet deres på nytt. Absolutt alt dere har gjort. Når dere starter opp da, så ligger det ingenting der inne. Det er helt tomt. Du må legge til det som du har lyst til å spore. Så du kan være spesifikk og si at du bare har lyst til å spore en og en fil, eller du sporer hele greia. Så nå skal jeg spore, for å si sånn at hvis jeg ikke legger til noe som helst, og sier bare git status, så får jeg beskjed om at her ligger det en hel masse ting som ikke er sporet, untracked. Men til å begynne med så vil jeg at alt skal spores, git add. Hvis du da tar git status, så ser du at den, bare ta en less her så jeg får se starten på det her. At det her er endringer som skal bli lagret. Og så er det en hel masse nye filer. Og hvis vi scroller nedover, så er det jo det her jeg er ute etter, egentlig, det som er i Sites Available. Så dere kunne ha lagt altså Git-repositoriet i bare den mappa, men samtidig så er det litt greit å se alt som skjer. Hvis dere aktiverer en modul, så vil dere også få spor av det. Så la oss se hva som skjer. Git, commit. Og da får du beskjed om å skrive en kort melding, og så ser du her nede i vinduet hva som blir lagt til. En hel masse nye filer. Og det var jo det vi ville. Og den første committen, da sier du som regel bare initial commit, for det er bare akkurat det som du har nå, for å komme i gang. Hvis du sier git status nå, så er alt i orden. Ingen forskjeller, lagret ditt er likt det du har lagret. Så nå skal jeg ta og endre noe i min site som heter Hans FN. Jeg skal legge til server admin, er det ikke sånn? Hans FN er et gmail da. Og hvis, nå vil jeg få all informasjon om den endringen jeg har gjort. Og jeg kan reversere prosessen. Så hvis jeg sier git status, så får jeg beskjed om at den fila der, den har endret den, faktisk. Hvis jeg sier git diff, så får jeg se akkurat den linja som er endret. Ser dere her? Der står det en pluss foran. Den har jeg lagt til. Hvis jeg for moroskyld nå kopierer den der sites available hans FN til sites available hans FN 2, veldig originalt, tar vi git status. Så får jeg også beskjed om at her finnes det en ny fil som jeg foreløpig ikke sporer. Og sånn kan vi holde på. Akkurat nå skal jeg bare ta bort den der. Men hvis dere vil ha sporet den, så sier det bare git add for den filen som dere vil legge til. Alle nye filer så sier du bare git add for å legge det til. Men jeg skal ikke gjøre det nå. Jeg skal gjøre sånn. Bare slette den. Nå skal jeg gjøre noe som er mye, mye vanligere. Jeg skal være litt uheldig. Sånn. Og så tar jeg
Nei, Apache control config test. Og så, faen, uff, det er en syntaksfeil her. Og så skjedde det som jeg nettopp gjorde. Det skjedde egentlig uten at jeg la merke til det, for da at du kom bort i en tast eller et eller annet. Uten GIF, uten git mener jeg, så måtte du prøve å huske tilbake, eller kanskje du hadde en fil fra i går, eller et eller annet. Men med git så sier jeg også bare status, for å se hva gærent jeg har gjort. Ok, det er den filen det har skjedd et eller annet i. Eller jeg kan si git diff direkte, og så ser jeg, jo, jeg la til den der serveradmin, det ser jo veldig riktig ut, men, åja, den der forsvant, og så kom det der tilbake, og der ser vi at det mangler noe. Og da kan vi enten fikse det, for at vi ser hva som er, nå så jeg lett hva som er gærent, eller vi kan bare si at, ok, det er den filen der, ja, jeg kan bare gå og hente den gamle. Og da sjekker du ut den gamle versjonen. Og da er vi tilbake til sånn som den var tidligere. Det ser serveradmin er borte, og den feilen jeg gjorde på den linja der er borte. Så nå skal jeg bare legge til serveradmin igjen. Git. Ja, skal vi se. Clear. Så nå har jeg lyst til å... Nå er jeg fornøyd med det der. Jeg vet at den linja jeg la til er riktig. Jeg kan jo kjøre en config-test. Jo, det er riktig. Jeg har lyst til å ha det der med. Det er min nye versjon av den filen jeg vil ha. Og da må vi committe det. Hvis du sier git commit, uten å si noe mer, så sier han at, ja, men du har ikke sagt til meg du, at jeg skal lagre noe. Det er en fil som er endret her, men du har ikke sagt fra. Så da er det to valg. Det ene er å si git add på den filen, for å si fra at denne vil jeg, den versjonen jeg har nå vil jeg ha med, men det er litt tungvint. Så da ser du det siste der, at du kan henge på minus a. Så da gjør vi det. Git commit minus a, for å si fra at du skal ha med de siste endringene, og så kan du la en kommentar til deg selv. La til serveradmin. Ja, nå kommer det med at jeg er litt vimsak. Og så ser dere at Git prøver å hjelpe oss litt, for nå er vi root, og vanligvis er det ikke root som gjør de her eksemplene, gjør sånne endringer, så du kan kjøre de to linjene der for å få ditt navn til å komme i historikken i stedet for root sitt. Så jeg skal bare vise dere hvilken effekt det har. Så git log, det gir deg loggen over alle ting du har endret. Så her ser dere, for ja, 5 minutter siden så hadde jeg en initial commit, og akkurat nå nettopp så la jeg til serveradmin. Hvis du har lyst, så kan du få frem forskjellen mellom de der to, og du kan sjekke ut tilstanden akkurat på ditt punkt. På de her. Og som sagt, hvis du roter til noe, til og med hvis du sletter alt, bortsett fra den der punkt om gitmappa da, for den er hellig. Bortsett fra den, så kan du gjøre hva du vil. Det er bevart. Så nå skal jeg slå på en modul. Ja, hva skal vi ha da? Digest, den har vi ikke brukt, tror jeg. Ja, vi kan ta en restart også, bare for git status. Se her da. Da har en ny fil dukket opp, og dere vet jo hvordan det fungerte når du aktiverte en modul, så ble det opprettet en symbolsk lenke fra available til enabled, og det er akkurat det som har skjedd her. Så da kan vi git commit a. Skal vi se? Var ikke det så? Mm. Ja, den er helt ny den der. Så da må vi si a. Og da er vi i gang. Da kan vi si at vi aktiverte digest off, som er en bedre variant av basic. Og da kan vi få se at det er i loggen vår, og så videre. Skal vi ta og... For å slippe å få denne advarselen hele tiden, så skal vi fikse den der. Og sånn er det første gang dere bruker Git, så vil den alltid mase om det der. Så da...
Sier du hans da, kanskje? Hans FN. Og så sier du, var det e-mail eller mail? Det merker vi vel. Tror du det var e-mail? Sånn, og så skal vi ta en eller annen siste endring. Bare for å se at det funket. Så da legger vi til bare en kommentar da. En kom. Git commit minus a. Jeg var fornøyd med kommentaren min. La til. Ja, dritt i det. Vi bare lar det være. Git log. Og da ser du at den siste meldingen her nå, den var med mitt navn og min e-postadresse, mens de andre er med root sitt. Så det er hele poenget, det er bare for å få en log som viser tydelig hvem som har gjort endringen. Det som Git, grunnen til at dette vanligvis anses som genialt, er at nå kan jeg sitte og jobbe på min maskin, men vi kan sette opp en Git-server som alle i bedriften samarbeider om å bruke, så kan jeg pushe, som det heter, mine endringer til den serveren, og så kan de andre utviklerne pulle, altså trekke de endringene til seg. Og på den måten så kan vi jobbe helt adskilt, for jeg kunne gjøre alt det her uten å plage noen andre, men jeg kan si fra til de andre hva jeg har gjort. Så det er en typisk workflow med det her. Ok, det var mini. Jeg skal bare vise dere en lenke som jeg tror ligger på IB115 nå. Jeg håper det. Der er den. Intro to Git Workflow, den ligger altså i bokmerkene til det kurset. 15 minutters video. Det er gull verdt. Å komme ut i arbeidslivet uten å ha hørt om versjonskontroll, det er full krise. Og nå er det sånn at selv i lille Molde så sitter det utviklere som bruker Git. Mange er helt låst inn i Visual Studio, som dere fikk nevnt av Indina, og bruker bare Microsoft-produkter. Og da er det andre versjonskontrollverktøy. Men resten av verden, altså de som ikke bruker Microsoft-produkter da, de bruker Git. Så alt det som finnes av åpen kildekode og alt mulig der ute, kjører nesten utelukkende Git nå. Så det er en kjempeinvestering å kjenne til det. Så ta og se den der filmen, 15 minutter, og ta og bruk det, for eksempel når dere skal gjøre DNS-oppgaver litt senere i kurset. Eller lek dere med Apache-konfigurasjon, sånn som jeg gjorde. Men bli kjent med det, og bruk det til sånne spesifikke ting som hvor det handler om tekst. Så ikke bruk det på Word-filene, det er bortkastet, men bruk det på tekst. Og du kan ha det her på Windows også, selv om det er litt rann å jobbe å sette det opp. Men hvis dere vil ha hjelp til det, så kan dere få det, eller så kan dere google. Det finnes Git for Windows også. Og ja, GitHub er helt supert. Vi er kjent med det også. Da er jeg ferdig. Hvis ikke dere lurer på noe. Etter pausen kanskje. Nei, etter at jeg...